Ya. Nei, ikke så gærent det var. Det var jo meldt sol for mange timer siden, men den kommer nå først. Første mandagen i ferien. Da driver vi og fyller opp kjøleskap og kjøler og frysere. Setter vi kursen nedover i Sverige. 3 uker båtferie. Det vil komme på YouTube etter hvert. Tipp topp, tommel opp, dansk fatøl er godt. Har ikke mye god den karen der. Oi, tror jeg meg. Jeg trodde vi hadde tidlig ferie i år, så det var liksom fint å komme inn i havner og litt sånt, men det er jo faen fullt i Sølvstad omtrent. Helt utrolig. Det får bli høyere et par dager nå. Da fant vi oss en holme da. Ikke bare bare noen svære båter. 3 longside. Jeg tørte ikke å legge meg bak der, for det var noen stygge knauser. Fikk liksom ikke begynt meg godt. Men det står en kabelskilt der nede. Men ifølge kartplotteren min nå, så skal jeg ligge akkurat ved siden av den med dreggen, så jeg håper det stemmer. Ellers så blir det en kabeltrekking her. Så Havstensund oppi borti bakken der da. Det ble ikke lange turen fra Strømstad. Det var ikke jævla mye båt ut på til å ha tidlig ferie, vet du. Det var drullet sånn da. Det blir grillkos i kveld da, sammen med all faulemøkka som er her. Fy faen, her har de drit i overalt. Ligger og melodi og koser seg. Tipp topp, tommel opp. Det blir vel en gammel dansk snart nå. Ja. Det er en sånn møfise. Unge har kostet seg med sup. Oi. Ligger søsteren og sisters. Lille søster er mi, og storsøster er en annen sin. Oi, oi, oi. Smøken. På lille Longøen utenfor Smøgen. Her står generatoren og jobber litt. Veldig heldig med ferieværet forløpig. Bortsett fra at det ene kjøleskapet mitt har ryket på 12 volt, da må det fungere på 220. Sitte og drikke pisslunka øl. Dansk fatøl pisslunka. Det går det, altså. Stress her i gården.
Se på ryggen der. Den t-skjorta der, vet du. Cat. Og båten der er min. Alltid min båt, jeg. Ligger vi rett ute på Smøgen. Lilla Longjøen. Blir jeg her et par dager. Tirsdag i dag. Reise på Torstrand til Marstrand. Koselig, vet du. Tipp topp, tommel opp. Hvordan var det igjen? Danske. Ja, det blir full, vet du. Ja, ja. Det skal vi nedover med fjellskoa. De sa da. Secured by slippers, not crocs. Vi får se om t-skjorta er i nærmere bildet snart. Nei, det er genser. Og dere som vet hva Cat er, dere skjønner dette her. Får ikke noe bedre maskiner. Så det var dag 3 i ferien. Det blir lang ferievideo. Å fy faen. Kropp til å fly rundt i fjellknausen her, men det går så til. Snakka, ass. Hva er det du snakker med? Jeg snakker med YouTube. YouTube? Da ble det Marstrand. Regn og drit i kveld og i natt og morgen, så da blir det et par dager i havn. 4 timer kjøring fra Longen utenfor Kongsbakka til Marstrand og grilla. Fader, men det har vært varmt i dag, ja. Men det går. Vi droppet i Göteborg. Vært der før, så tok vi en ny runde. Vi har gått innenfor kjøren og greier, så nå ligger vi i Steiningsund. Og faktisk ikke gærlig plass å få. Kjøpesenter i hele veien der da. Sola. Presser på her på. Den kommer snart. Dansken er med. Vent, da skal dere få se. Men det var ikke bare å komme seg med flere nå. Med noen. Her ligger paraplyer og vaskekost. Kjæringen nå skal dekke i dag, vet du. Salttaket overalt. Men se her, her er dansken. Han er med. Så driver vi med litt sånn småtteri i dag og koser oss. Røber litt på nabobåten. Øh.
Det var tip topp, tommel opp. Dansk fatøl er godt, det. Sveisen er på. Ja da. Prøv litt sånn der... På ruten i dag, og for en måte sitte inne og kjøre, for det regnet han og dro. Jeg tok en god vaskerunde av det der. Det er kjempe mye. Vi skruer oss lenger. Det er tid for høy igjen. Jeg gikk fra Stenungsund mot Udvalla. Så nå ligger vi, jeg husker faen ikke hva vi heter. Jeg har hørt fra noen badeland der borte. Udvalla inn bak sånn. Jeg tror det blir bra. Det var jævla varmt inne, så jeg vet ikke om det blir så bra. To på dregg, og en på langsiden. Resten av ligaen satte kursen over til Danmark. Det droppet vi. Med vinden som har meldt i morgen, og regn og dritøk, så han har vi fiskevekkskyld. Ganske nærme kjerka, så det går fint. Jeg har skvatt vind. Første gang jeg har vært her også, så er det deilig å prøve noen nye havner. Brygghuset er der inne, så vi skal på båt. Kranbilen ligger klar. Tip topp, tommel opp. Ganske for snart redd ned. Det er god norsk sommer da. Eller svensk nå for å si det sånn. Det ligger jo fiskebekkskil. Tre av døgnene nå i dag. Det er kjedelig også. Men 23 sekundmeter i kast altså. Og regn, så er det greit å ligge og rolig. Du skal være sånn. Vi ble lei i fiskevekkskil, selv om vi ikke har vært noe særlig land nå. For i går så lå jeg rett ut. Jeg har kledd meg for anledningen. Det fryser på. Det er meldt snø. I går så fikk jeg meg litt mye... Eller forrige dagen fikk jeg meg litt mye Captain Morgan, så i går hadde jeg en veldig avslappende dag på sofaen. Fy fader. Det er et grann trevelig nå. Ikke mye å se heller, men... Her så man om natta. Nå er det meldt 15 sekundmeter og 28 kasta. Det var ikke så ille da. Det skal foregå hele dagen.
Her hører jeg ting av Velvå, ja. Det er her, eller? Her kommer en ny regnbøtte. Det er godt å holde seg i havn, da. Da har vi ligget værfast i fjellbaka i 3 dager. Kunne reist i går, men vi droppet det. Her på lyset. Droppet det. Sikkert fullt i alt som er i havn når det er meldt sånt vær. Flere steder. Da ble vi her. Det ser jo vindstille ut. Det kommer et greit kast igjen, ja. Jævla seilbåter, og så er jævla tæva sine som banker og slår, da. Faen. Værste jeg vet. Nå er vi nesten hjemme om det. Det ble noen timers ganger fra Fiskebekkskil i dag. Gå opp til svenske sommeren og prøve norske siste uka. Deilig å komme seg hjemme om igjen. Nesten. Bra tålige minutt. Jeg er så langt inn jeg kommer omtrent. Det er lite av grunnen der. Og så bad i morgen. Hva er fornøyd i hvert fall? Da blir hun bra som helst. Helt topp sånn. Ja, da var det onsdag, var det ikke det? Jo. Onsdag, siste ferieuka, og vi drar hjemme over. Det er ikke meldt noe fint vær, så da kan vi liksom være hjemme. Sett meg for maltferdig huset. Og sånn fint innekjørevær. Da koser vi oss ut. Hjem til senga. Slapp av noen dager før den rappet opp mannen igjen. Det er noe bra, skal du se.
VM-ferien. Båtferien 2024. Over og ut. Takk for oss.